Etter at vi hadde hatt en aktiv ferie med blant annet mye sykling, så følte jeg at det var noe feil. Jeg var blitt veldig øm i underlivet, det var vondt å sitte og så videre. Så jeg valgte å dra til fastlegen. I dag skal det handle om en sykdom som rammer menn, og som kanskje ikke er så lett å snakke om. Men det er det ganske viktig at vi gjør. Og det tror jeg Thor, som dere hørte i klippet her, er enig i. Det er viktig å vite om symptomene som denne sykdommen kan gi. Med oss så har vi som vanlig Naim Seid og hans bror Wasim Seid. To leger, kardiolog er Wasim og Naim er kirurg. Jeg heter Elisabeth Lofthus og er sykepleier og redaktør på lommelegen.no. I dag så skal vi også snakke om hjerteflimmer. Det er jo et aktuelt tema. Vår kjære Ole Einar Bjørndalen legger opp og forteller om at han det siste året har hatt denne sykdommen. Wasim, som er kardiolog, kan fortelle mer om dette. Vi skal også snakke om bihuler, som er et organ som kan skape litt problemer, enten på kort sikt eller over litt lengre tid. Men først, tilbake til Thor, la oss høre hans historie. I 2006, etter at vi hadde hatt en aktiv ferie med blant annet mye sykling, så følte jeg at det var noe feil. Jeg var blitt veldig øm i underlivet, det var vondt å sitte og så videre. Så jeg valgte å dra til fastlegen, og han tok noen blodprøver. Han kjente i endetarmen for å kjenne om han kjente et eller annet. Han nevnte at det kanskje kunne være prostatitt, i og med at jeg hadde syklet mye, så jeg fikk en penicillinkur. 3 uker senere så hadde jeg oppfølgingstime hos fastlegen. Han tok en ny blodprøve, og kunne på den konstatere at verdiene på den var det samme som tidligere. Så han sendte meg da til utredning på Ullevål sykehus, ta biopsitest. Dette utførte de 2 ganger uten at de fant noe. Og da ble jeg sikkert erklært frisk, for jeg hadde ikke noen symptomer på noe som helst annet, og falt ut av hele systemet. Så forsvant dette ømheten i skrittet, det forsvant sånn litt etter hvert, og etter en periode så var det borte. 7 år senere så hadde jeg et uheld med noen sener og sånn i armen, som forsvant opp og måtte opereres. Jeg valgte å ta stingene på det operasjonen hos fastlegen. Og han spurte hvordan det gikk, om jeg hadde noen symptomer på et eller annet, og det svarte jeg nei til. Jeg har ikke noe problem med noen ting. Men som han sa, vi tar en blodprøve likevel. Og det gjorde han. Og etter den blodprøven, så valgte han å sende meg videre til ny biopsiutredning. Ja, hva hørte vi her? Vi hørte jo en mann, hvilket han er som rundt 50, mellom 50 og 60 år kanskje, forteller en historie om noe som for noen år siden skjedde med underlivet. Smerter, og man mistenkte først en betennelse i prostatan, som er en kjertel som ligger i underlivet til menn. Og så mistenkte man vel også at det kunne være noe mer, kanskje en prostatakreft, og han ble sendt på sykehus for å ta biopsi, eller det som heter vevsprøve da. Men den vevsprøven, den viste ikke noe galt. Det kan bety 2 ting. Enten at det ikke er noe galt, eller at man ikke har truffet den svulsten man ønsker å undersøke hvis det er en svulst. Og så snakker han hele tiden om en blodprøve som viser noe om prostatan hans da, og da snakker vel han om den som heter PSA, som står for prostataspesifikt antigen. Ja. Og det er en, du kan si det er en test som brukes kanskje for å diagnostisere eller følge utviklingen av en prostatakreft da, eller en sykdom i prostata. Det er mye man kan si om den prøven, og det kommer vi sikkert tilbake til. Men det var i hvert fall det som ble inngangen til at han senere havnet på et annet sykehus, og,
og så virker det som at han fikk diagnosen der da. Jeg synes jo dette en veldig spesiell eller veldig interessant historie for den illustrerer veldig mange ting på en gang. Det første er at, at det går liksom 10 år omtrent, 9 år mellom første episode og andre gangen hvor de finner noe mer. Han har da første gang vært på en lang sykkeltur og hatt hatt en prostatitt da. Det kan man jo få, ikke sant? Disse smale herresykkelsetene de er jo ikke noe gode å sitte på, og de kan sitte og presse på prostatan og strukturene rundt, og det er ikke noe uvanlig altså. Og at han da i etterkant har hatt smerter, det er også forståelig. Og så har man tatt, så har legen gjort helt riktig og kjent i endetarmen, kjent prostatan for å se om det er noe galt, om det er noe man kjenner noe ruhet, noe ømhet, og tatt denne prøven. Hvis man har en prostatitt, hvis prostatan er betent, irritert på grunn av mekanisk trykk, så vil jo PSA, denne prøven, den vil naturlig nok stige. Så i en sånn akutt fase så sier den ikke så veldig mye. Ja, han tok en kontroll til Han tok en kontroll, ikke sant? Og så gikk han til biopsitagen, vevsprøve, og det gjør man gjerne med ultralyd, eller MR som regel med ultralyd. Og da tar man flere biopsier, og så er det slik at selv om man tar flere biopsier, og han gjorde det i 2 omganger, så kan man jo bomme på små svulster. Eller at det ikke er noe der. 10 år er ganske lang tid, men på den andre siden så kan prostatakreft, hvis det er en liten svulst der, så er det en sykdom som kan vokse veldig tregt og ikke gi noe som helst symptomer. Slik at når man kommer tilbake 10 år senere, så har den kanskje vokst litt, slik at man kan se den på MR og eventuelt få tatt biopsier av den. Men her tenker jeg jeg er helt enig, veldig interessant dette her egentlig. Her ser jeg litt forskjellige muligheter da. Det kan hende at første gangen, som var for 7 år siden eller 9 år siden eller hva det var, da de vevsprøvene på det ene sykehuset ikke viste noe, så kan det hende at han egentlig ikke hadde noe svulst i det hele tatt den gang. At PSA-en var for høyt på grunn av syklingen? En betennelse. Og at når man da, mange år senere, så nå får vi høre etterpå da, hvis man da har funnet noe, så kan det hende at det er i mellomtiden at den sykdommen har oppstått. Så det er jo umulig å vite sånn i ettertid. Men hvis vi går tilbake igjen og bare ser på det symptomet med å ha vondt i underlivet hos menn, og ser bort fra prøver og sånn, hvilke sykdommer og tilstander kan det være et symptom på? Vondt i underlivet er jo egentlig ikke et vanlig symptom hos menn. Det er jo kvinner som har det oftere på grunn av for eksempel en blærekatarr eller infeksjon i underlivet. Kvinner er jo naturlig nok mer utsatt for sånn på grunn av anatomien. Det er kortere vei inn til urinblæra for eksempel. Det er mer åpent inn til indre kjønnsorganer hos kvinner enn hos menn. Så menn får jo ikke de symptomene så ofte. Og hvis de får det, så er det jo da, ikke sant, det er betennelser. For eksempel en betennelse i prostata. Det kan også være en betennelse i urinblæra, altså en blærekatarr. Det er veldig sjeldent hos menn, men det kan være. Det kan være kjønnssykdom. Kan være noe smerte eller betennelse i testiklene. Det kan være noe i endetarmen, ja. Ikke sant? Det kan være en hudlidelse, det kan være et eller annet med penis. Det er veldig mange ting som inngår i underlivet. Ja, det er sant. Så det er vel liksom de vanlige tingene man må liksom gå inn på symptomene. Hva er det pasienten legger i ordet underlivet, ikke sant? Er det noe utslett? Er det noe hudforandring? Er det noe man kan kjenne? Kan man kjenne en kul? Etc. Så man må jo gjøre en undersøkelse og eventuelt bildiagnostikk for å komme CT-undersøkelse, MR, for å se hva det kan være som gir smerte. Det er et veldig viktig poeng. Man må det der med å få en god beskrivelse av hva pasienten legger i symptomene sine. Hvis pasienten kommer og sier at de har vondt i underlivet, så er ikke det nok. I viste forstand så kan jo det være fra navlen til knærne omtrent. Hvor er det du har vondt? Ja, du må ha et godt intervju. Det er veldig viktig. Ja. Men nå er det jo sånn, nå var jo Thor, han gikk jo til lege og snakket med han. Men det er jo sånn, jeg tror i hvert fall det er sånn at ganske mange menn vil kvie seg litt for å gå til lege for å snakke om ting som handler om underlivet. Er det riktig?
Det er i hvert fall det inntrykk man har da, at ja. Det er vel kanskje ingen som vet nøyaktig hvor mange menn som ikke går og går, men det kan jo tenkes at menn kvier seg litt mer enn kvinner for å snakke om sånne ting. Menn bruker jo helsetjenester mindre enn kvinner. Mm. Men er det fordi de bruker det for lite, eller er det kvinner som bruker det for mye? Eller har litt mindre behov. Det kan også men så er det vel slik at underlivet da, fra navlen til knærne, altså, er jo litt sånn tabubelagt, ikke sant? Man har kanskje litt høyere terskel for å se an det enn et håndleddsbrudd. Og kanskje bagatellisere det litt, eller vente til det liksom... Man kanskje bare blir litt anklagende. Men er det liksom noen ting man kan si at opplever du dette eller dette eller dette, så bør du gå til legen og få det undersøkt? Ja, det er helt klart at det er dårligere trykk på urinstrålen, at det svir når du tisser, at du må opp på natten for å tisse, at det drypper, fortsetter å dryppe, at du liksom ikke blir helt ferdig med tissingen. Så er det symptomer som må tas på alvor, da må du gå til legen for å få undersøkt det. La oss høre mer hva Thor forteller, og var det prostatakreft han hadde? Blodprøven hos fastlegen på det tidspunktet 2013, når jeg tok stingene, det var en PSA-test, og den viste en verdi på 22. Biopsiprøven viste at jeg hadde en litt over middels aggressiv prostatakreft, og at det var en såkalt T3, det vil si at svulsten var begynt å vokse, eller hadde vokst på utsiden av prostatakjertelen. Jeg valgte å bli operert for å håpe å bli kvitt alt som var, for å bli kvitt skitten, som jeg pleier å si. På etterkontrollen så viste det at det fremdeles var spor av kreftceller da, i vevet. Og da ble jeg henvist til stråling på Ullevål sykehus, hvor det ble foretatt 35 strålinger. Før operasjonen så var vi i samtale med en, jeg kaller det en uroterapeut, som fortalte da hva som skulle skje og så videre, og hvordan man eventuelt kunne forhindre ereksjonsproblemer etter en operasjon. Det var blant annet å trene veldig mye da, for å få dette vevet alt så det skulle fungere. Så mellom operasjon og stråling så prøvde man jo å holde dette i gang. Stråling gjør ikke noe mindre, altså du får ikke noe mindre bivirkninger på den biten etter stråling. Så ereksjonsproblemet fikk man jo, men jeg har vært heldig allikevel sånn i dag, at det fungerer sånn innimellom. Hjelp av noen blå piller og sånn, men det er greit nok. Bortsett fra ereksjonsproblemene, har det vært noen andre problemer som følger strålingen? Det dukket jo opp etter stråling, litt problemer også med tarmer som ikke spiller helt på lag. Man har jo noe som heter urge, det vil si at du har fra du må på toalettet til det skjer, går kanskje 8-10 sekunder. Den er ikke morsom. Vi mannfolk er jo litt sånn at vi går helst ikke til fastlegen hvis vi ikke må. Så etter 2 år så tok jeg mot meg, og så gikk jeg til fastlegen, og så sa jeg det at du, jeg har et problem. Jeg gjør i buksa innimellom. Og etter det har jeg fått et helt nytt liv. Sånn i ettertid, er det, altså sånn, har legene kunnet fastsette at du hadde kreft allerede i 2007? Når legene fortalte meg PSA-verdien på 22, og at jeg hadde kreft som var kommet såpass langt, så begynte jeg å grave litt i gamle journaler, og fant ut at i 2006 så hadde jeg faktisk en PSA-verdi på 8 og 10. Så det kan være at det var noe kreftceller allerede da. I og med at jeg ikke hadde symptomer på noen ting, så gikk jeg selvfølgelig heller ikke til legen for å ta noen prøver eller noe som helst. I 2006 så var jeg 47 år, og begynte da å krangle med dette. I 2013 så var jeg 53. Hadde det vært et program for oppfølging, noe av det damene har på bryster, en form for screening, at man blir kalt inn, tar blodprøver regelmessig, egentlig ikke behøver å tenke så mye selv, så hadde det vært fanget opp på tidligere tidspunkt. Thor er med i Prostatakreftforeningen, og de jobber for at alle menn skal få innført en
screening for prostatakreft. Hvordan er dette egentlig i dag? Det er per i dag ikke noe screeningsprogram for prostatakreft. Og det er bred faglig enighet om at, om at man ikke skal innføre en slik bred screening heller. Ved hjelp av PSA-prøven da. Ja, for man ser at det reduserer ikke den totale dødeligheten. Og man ser at slik screening også gir en del besvær ved at man får veldig mange falske positive. Mange som har forhøyet PSA uten at de har kreft. Og mange som får unødvendig mye behandling for forandringer, svulster, som kanskje ikke trengte noe som helst behandling. Ja, for det som er greia her, bare for å gjøre det helt klart, det er at PSA, den blodprøven, den, hvis den er forhøyet, så kan det bety at du har prostatakreft. Og for mange så vil jo det høres ut som en veldig bra prøve, ikke sant? Jeg går til legen, tar en blodprøve, og den fanger opp kreften på et tidlig stadium. Jeg kan få fjernet svulsten. Jeg er kurert. Jeg skjønner at folk synes at det høres bra ut, men det i praksis så viser det seg at det ikke fungerer helt sånn. Fordi det er sånn at hvis du oppdager en prostatakreft i tidlig fase, så er det sånn at vi vet per dag ikke om det er en kreft som kommer til å utvikle seg og bli ondartet og gi deg masse trøbbel og ta liv av det, eller om det er en kreft som bare forblir der og du lever godt med den resten av livet og får ikke noen symptomer og dør med den, ikke av den. Mm. Det vet vi ikke per dag. Men da vil jo folk si at ok, ja, men siden vi ikke vet det, da for sikkerhets skyld så bare fjerner vi den. Da tar skiten, sånn som han to sier da. Og det skjønner jeg at man sier. Men problemet der blir at en prostatakreftoperasjon er store greier. Hvis du opererer alle som du påviser en svulst på, så vil en god del av de få store problemer av operasjonen. Skader, infeksjoner, impotens, og hvis man får stråling, stråleskade på tarm, på underlivet. Så det å bare behandle alle prostatakrefter som man finner, det viser seg at det gir mer skade totalt sett enn helsegevinst. Og det er derfor det er stor enighet blant alle fagmiljøer om at man ikke bør drive en sånn generell screening. Men den skal absolutt brukes når pasienten har symptomer. Helt klart. Hvis pasienten har vannlatningsbesvær eller andre ting som kan tyde på at her er det noe, så må man bruke den prøven og starte en utredning. Det er en god prøve, ja, hvis den brukes riktig. Og riktig bruk er når pasienten har plager, ikke ellers. Men pasienten her forteller jo en interessant historie. Han ble operert og fikk stråling. Prostatakreft kan behandles på flere måter, litt avhengig av hva slags stadium det er, om det er spredning, ikke spredning, etc. Man kan få stråleterapi, man kan få cellegift, og man kan få operasjon. Jeg synes jo, som kirurg, så synes jeg operasjon er spesielt interessant. Da. Mm. Og det som er spesielt artig med denne, ja, ikke artig da, men spesielt med prostataoperasjon, er at i Norge nå, særlig her i Østlandsområdet, så gjøres over 90% av operasjonene med robotteknologi. Mm. Har du vært med på det, Vasim? Jeg har ikke blitt robotoperert, nei. Nei, men jeg vet at du har vært med på å teste sånne, ja, roboter mens du studerte. Ja, jeg var med på intervensjonssenteret på Rikshospitalet, så testet jeg ut sånne roboter, ja. Ja. Så det er veldig artig da, at man i stedet for å få store snitt, nå kan bruke robotteknologi, roboter som styres av kirurger som sitter rett ved siden av. Med små snitt så kan man gå inn og fjerne prostataen med en skånsom robotarm. Thor sier også noe om at han har opplevd en del plager etterkant, og en av de tingene han sier om er ereksjonsproblemer. Han har begynt med blå piller, forteller han. Hva er det? Ja, hva er denne blå? Blå pillen, det er vel sildenafil da, eller populært kalt Viagra. Ja, den heter vel Viagra. Den heter Viagra. Virkestoffet heter sildenafil. Ja. Som er et middel mot erektil dysfunksjon, altså potensproblemer da. Og det er jo litt av greia her, er at når du fjerner prostata, så kan du sikkert gjøre skade på noen av de nervene som går til penis, og som er medvirkende ved ereksjon, og at du derfor får ereksjonsproblemer etterpå. Og det er jo en av de vanlige plagene som prostataopererte får.
Og igjen så er jo det en av grunnene til at man sier at okay, man skal ikke da operere alle og enhver som man påviser en svulst på i prostata, fordi mange vil da få sånne plager. Han snakket også om noen problemer med endetarm og avføring. Ja, han har fått stråling, og stråling det er, jo sånn, det er jo for å drepe celler, drepe kreftceller. Men dessverre så dreper jo de strålene også andre celler, for eksempel slimhinnen i tarmen. Og det er mange som får da det vi kaller for strålingsassosiert diaré, da, at de får, det er smerter og det er irritasjon, og du får løs avføring på grunn av strålskade i tarmen. Vil du vite mer om prostatakreft, så kan du lese mer om dette på Lommelegen eller hos Kreftforeningen sine nettsider. Vi skal videre til et spørsmål. Nå handler det om bihuler. Bihulebetennelse er jo noe de fleste har opplevd, men hva om det kommer tilbake og tilbake og tilbake og du ikke blir kvitt det? Vi har fått et spørsmål fra en kvinne på 38 år som jeg skal lese opp nå. Det siste året har jeg hatt bihulebetennelse så mange ganger at jeg nesten har mistet tellingen. Nesen er konstant tett, eller jeg er snørrete. Jeg har ofte vondt i bihulene, og jeg synes at mat smaker ingenting. Luktesansen har det siste året forsvunnet helt. Jeg har vært mye til lege, mange uker sykemeldt, og jeg har også gått på gjentatte antibiotikakurer. Det ser bare ut til å være en kortvarig hjelp, fordi plagene kommer tilbake. Finns det noe hjelp for dette? Jeg har hørt om bihuloperasjon, men er det noe å anbefale? Altså, bihuler, det er jo hulrom som finns i ansiktskjelettet, eller i skallen. Da. Og der er det sånn at der produseres det væske, og det blir skylt ut via nesen og inn i svelget og sånt, slik at vanligvis så er disse hulrommene tomme eller luftfylte. Når du har en forkjølelse, så er det sånn at disse utførselsgangene fra bihulene, de som skal drenere dem, de blir tette, og da blir det stående igjen væske og slim og sånt inni de, og da blir det betennelse, og det er veldig vondt. Man kan få vondt bak et øye, eller i panna, eller i kinnene. Mange forveksler det med tannpine, fordi det er så utrolig vondt. Men det er en betennelse i disse bihulene da. Og som regel så er jo det på grunn av virus. Og behandlingen er derfor at man tar smertestillende, febernedsettende hvis man har det, bruker nesespray for å avsvelle slimhinnene, slik at dreneringsrørene åpnes igjen og bihulene kan få tømt seg. Så det er den vanlige behandlingen. Før så var det sånn at man tydde til antibiotika for å behandle bihulebetennelse. Det har vist seg å ikke være spesielt smart. For det er egentlig ikke bakterier der som trengs å drepes. Og du blir ikke noe bedre av å ta penicillin for en akutt bihulebetennelse i hvert fall. Men her har jo hun et kronisk problem da. Dette her, hun får det igjen og igjen og igjen. Og da er det noe mer, tenker jeg. Og det er helt riktig som hun sier, man kan jo faktisk opereres for dette. Disse utførselskanalene som du nevner, hvis de er tette og forsnevrede, så kan man faktisk drille dem opp og gjøre dem litt grann videre, litt grann større, slik at væsken renner ut lettere. Og det vil da være til god hjelp for en gruppe som har kroniske eller gjentagende plager. Men hun forteller jo om at det her problemet kommer tilbake og tilbake, og at hun har vært mye syk siste året på grunn av det her. Hva med å oppsøke en øre-nese-hals-spesialist? Jeg tenker at det er på tide på henne. Hun bør gå til fastlegen sin og få en henvisning til en øre-nese-hals-lege, og få en vurdering der. Kanskje er hun kandidat for en sånn operasjon. Det er jo ikke sånn at alle med gjentatte bihulebetennelser skal opereres heller, så det må en spesialist avgjøre og vurdere. Og så vet jeg at mange som har gjentatte bihulebetennelser, de kan også gå på nesespray, sånn kortison-nesespray, som sørger for å bare holde slimhinnene avsvellede, og at det på en måte forebygger sånne betennelser. Men når man er såpass plaget som det hun her, så tenker jeg at dette her blir spesialistarbeid. Så henvisning til ørenes halslege og ta det derifra. Ja, vi skal videre. Nytt tema.
Wasim, du skal snakke om noe som har blitt aktuelt de siste dagene egentlig. Ole Einar Bjørndalen har lagt opp av en spesiell grunn. Og hva er det? Ja, jeg vet ikke nøyaktig hva som er grunnen til at han har lagt opp, men han har jo vært åpen om at han den siste tiden har vært plaget med det han kaller for hjerteflimmer. Og jeg tenkte jeg skulle si litt om det da, fordi det er jo noe som det fra tid til han skrives mye om i avisene. Så jeg tenkte jeg skulle forklare litt nærmere om hva det er. Hjerteflimmer er egentlig et litt upresist uttrykk. Det heter egentlig atrieflimmer, eller forkammerflimmer. For å ta det litt fra starten av, den hjerterytmen som du har til vanlig, altså den vanlige, rolige hvilepulsen din, det er noe som heter sinusrytme. Og det har du fordi, og det heter den fordi den har sitt opphav i et område som heter sinusknuten, helt øverst i hjertet. Der oppstår et elektrisk signal som så sprer seg til forkammerene og får dem til å trekke seg sammen. Og så går det signalet videre til hovedkammerene og får dem til å trekke sammen og pumpe ut blod fra hjertet. Det er det normale. Det skjer ved hvert eneste hjerteslag, omtrent en gang hvert sekund. Når du har flimmer, da, eller hjerteflimmer, eller atrieflimmer som det egentlig heter, så er den funksjonen satt ut. Da har du ikke en sånn sinusknute som lager det signalet regelmessig. I stedet så er det helt sånn kaotisk elektrisk aktivitet i forkammeren i hjertet. Det er små elektriske signaler som oppstår rundt omkring og skyter frem og tilbake, og i stedet for at forkammerene skal trekke seg sammen en gang i sekundet, som ved sinusrytme, så står de bare og skjelver. De flimrer, og derfor så heter det atrieflimmer. Og så er det sånn at all den kaotiske elektriske aktiviteten, da, noe av det går ned til hovedkammerene og får dem til å trekke seg sammen. Og det betyr at aktiviteten i hovedkammerene blir uregelmessig, så hjertet slår uregelmessig, og det slår raskt, og det er det som er hovedpunktene ved atrieflimmer, at hjertet slår raskt og uregelmessig. Og i tillegg så slår det litt mer ineffektivt enn et normalt hjerte, for du får liksom ikke det bidraget fra forkammeren, de står bare og skjelver, de bidrar ikke noe med pumpinga. Så hjertet kan bli opp til 30-40% mindre effektivt når du har flimmer, spesielt hvis du driver og trener. Kan jeg spørre, når du sier at du har sånn flimmer i forkammerene, er det sånn at det hele tiden står og skjelver, eller er det mer sånn perioder av og på? Ja, det er begge deler. Det kommer an på hvilken form for atrieflimmer du har. Du har noe som heter anfallsvis atrieflimmer, eller paroksismale atrieflimmer. Det er definert ved at du kun har det innimellom, sånn som han, Bjørndalen har sagt at han har det, han får det bare innimellom. Og da kan være ulike ting som utløser det, for eksempel en hard treningsøkt kan du utløse det, hvis du er dehydrert så kan du utløse det, hvis du har en lungebetennelse så kan du få det, eller ingenting, helt tilfeldig. Men poenget er i hvert fall at da har du det bare innimellom, og så har du det ikke i store deler av tiden. Og så har du det som heter kroniske atrieflimmer, og de har det hele tiden. Og da står forkammeren og skjelver egentlig hele tiden. Når det gjelder behandling av atrieflimmer, så er det to ting. Det ene er behandling av plagene, fordi det er plagsomt å ha det. Man blir trett, sliten, andpusten, klarer ikke å trene, klarer ikke å ta i. Så det gjelder å behandle slik at du får mindre plager. Og det andre, det går på forebygging av hjerneslag. For det som er noe av problemet med atrieflimmer, er at det øker risikoen for å få hjerneslag. Du får dannet små blodpropper i hjertet på grunn av flimringa, og så kan de følge blodbanen opp til hjernen og tette igjen en blodåre og gi deg hjerneslag. Så det er de to sporene man følger i behandlingen da. Og for å ta det første, behandle symptomene, det ubehaget, så er jo det å bremse ned på hjertet. Få til å banke roligere hvis du har flimmer. Eller sørge for at du går på medisiner som gjør at du ikke får flimmeranfallene dine. Og når det gjelder andre, det å forebygge slag, så er det å gå på blodfortynnende behandling, slik at disse blodproppene ikke danner seg. Blodet er såpass tynt at det ikke danner seg noen blodpropper, og du får ikke da dette hjerneslaget. Og så finnes det mange nyanser og grader i dette her, som jeg ikke skal gå inn på nå. Det kan man lese mer om på forskjellige nettsider. Men det er en sykdom som rammer mange, og spesielt i den eldre delen av befolkningen. Man mener kanskje opp så mange som 15% av folk over 80 år har atrieflimmer.
Men stemmer det ikke, Wasim, at man også kan mange av de som har vedvarende atrieflimmer, at man kan snu dem over igjen i en sånn sinusrytme, som de sier, ved å bruke elektrosjokk på hjertet? Ja, det kan man gjøre. De som for eksempel har lange anfall med atrieflimmer som ikke går over av seg selv, da, de må da inn på sykehus og få det til å gå over. Og da kan man for eksempel gi dem en lett narkose og gi et sånt elektrosjokk gjennom brystet, for det vil på en måte nulle ut hjertet og få det til å slå normalt igjen. Men det finnes også medisiner man kan gi for å få et flimmeranfall til å gå over. Og så er det de, for eksempel de som har anfall veldig ofte og plages veldig av det, og medisinene på en måte holder ikke flimmeren i sjakk, de kan også få såkalt ablasjon, hvor man går inn i hjertet og brenner av inni hjertet på spesielle områder, som gjør at man ikke da får flere anfall med flimmer. Hvordan er det i forhold til toppidrettsfolk og denne type flimmer? Er det noen sammenheng med hard og langvarig trening og atrieflimmer? Ja, det er jo sånn at de som driver med toppidrett, og spesielt de som driver med kondisjonsidrett, da, hvor det er på en måte mye bruk av hjertet, når du trener hardt og lenge, så pumper jo hjertet mye blod, og de forskjellige kamrene settes på en prøve. De strekkes og de trekker seg sammen. Og gjør man sånn i flere tiår, så vil jo etter hvert danne seg litt sånn arrvev i forkamrene, og fibrose som det heter, og det kan disponere for hjerteflimmer. Når det gjelder trening, så er det jo ikke sånn at jo mer du trener, jo bedre er det. Det vil si, det er det til et visst punkt. Men hvis du trener veldig mye, som for eksempel toppidrettsutøvere gjør, så har du liksom ikke noe helsegevinst av det lenger. For folk flest trenger ikke å trene så hardt. Nå snakker vi om forkammerflimmer, altså disse atriene, at de driver og skjelver. Men man kan vel også ha flimmer i hovedkammerene, men det er en langt farligere tilstand. Ja, det er det samme som hjertestans. Så det er derfor jeg er litt opptatt av å ikke kalle det hjerteflimmer. Fordi det er ikke sånn at ved atrieflimmer at hele hjertet står og flimrer, det er bare forkamrene. Hovedkamrene, de banker på sin vanlige måte. Hvis man har flimring i hovedkamrene, det som heter ventrikkelflimmer, så er det det samme som hjertestans. Da må du ha gjenoppliving, ellers dør du. Mm. Vi er tilbake neste uke med en ny episode. Ny pasienthistorie og mulighet for å lære mer om helse, sykdom og medisin. Har du et tips til oss hva vi bør snakke om i denne serien, så kan du sende en melding til Lommelegen på Facebook, eller du kan sende meg en mail på elisabeth@lommelegen.no. Hvis du hørte denne episoden på YouTube, så må du gjerne abonnere, så får du med deg nye episoder. I denne episoden hørte du Brødrene Said. Produsent var Marie Røsland, og jeg heter Elisabeth Lofthus.